Forus er i vinden i dobbelt forstand, og vi skal se på vinn eller forsvinn på eller favorittene til V75-omgangen, og panelet i studio er klare. Hvis det da ikke blåser bort, Kai, for det er jo spoddet voldsomt vær, hvor ille kan det bli når man sitter ute der? Det kan jo bli ganske ille, men hvis det regner og blåser og er guffent, så er det ikke noe så veldig deilig å sitte der. Kan det påvirke løpet? Ja, det er klart. Hvis det blir veldig motvind og sånn, så kan det gjøre det. Ja. Vi tenker ikke så mye på været. Vi skal prøve å analysere løpet nå, finne ut av det, Stian og Espen. Og skal vi gå rett løs på det med derbyvinneren? Viking var benet til start i innledningen. Espen, vil du starte? Rødt eller grønt? Jeg kan starte. Jeg synes det er en helt grei favoritt med 14 Viking var benet, som har vært bra de tre siste løpet. Men ja, det er løpesnurrer, så de kommer jo ganske kjapt opp i de hestene på strek. Nummer 3 Independent 2, hvis den løser ut, så kan den fort sitte i tett. Nummer 4 Hope & Love er også en bra hest, men et trangt fjerdespor der. Nummer 9 Pasha har vist form. 12 Mysterious er underspilt, den er ikke rørt helt tatt, og det, den er for lite spilt per nå. Den har gått, gikk cirka likt som Viking var bene på Bjerke 20. desember på oppløpet da. Mm. Bra mulighet for Viking Vabene, men jeg tør ikke å spille han alene. En av Amante Karishima, om hun er på vei opp i form, er jo ikke rørt i spillet. Jeg synes det er et spennende drag. Jeg er enig med Espen Independent 2. Skulle han komme seg til tet, og formen er ok, så kan han vinne løpet. Open Lome også på kupongen, men det er klar fordel Viking Vabene. Viking Vabene for rødt av meg, og jeg synes han har gått fine løp. Han har gått litt harde løp de siste løpene han har gjort, men han har gjort fine løp, synes jeg. Så det er en klar favoritt, men ikke noen banker. Independence, O, Hope & Love og Pasha vil jeg ha hatt med meg på vongen. Yes, da har vi nevnt en del hester å ha på i den andre avdelingen. Da blir det i hvert fall rødt på favoritten. Hva så med fem voyskott som har vunnet 8 av de 10 siste? Den for rødt av meg. Han har vært kanonflink som folkehest i fjor, men jeg synes han ikke var noe sånn veldig fin sist gang. Men han er en grei favoritt, jo, men etter den siste prestasjonen så tøkker jeg spille grønt på den. Jeg ville hatt med meg 6 Førlands Pilfax. Den har fine rad og fine tider. Ramserven er god på sitt beste feilfritt, så jeg tror han kan ha stått på de tre. Mm. Det blir rødt på Vajuskott. Går han opp mot det beste han har levert, så vinner han. Men etter innsatsen sist, så tør jeg ikke å spille han alene. Han skal ut på langtur. Og det er et veldig skummelt løp. Setter vi en stor strek over Vajuskott og skal vurdere det. Ellers så er det vrien, så dette løpet betaler jeg for mange av de startene. Mm. Blir rødt på nummer 5 Vajuskott for min del også. Mulig at hesten hadde en dårlig dag sitt, sprakk opp i en kode, sier Erik Høytom, har trent som normalt etter dette her, men han er litt usikker på hvordan det kommer til å gå, men hesten har trent som normalt etter den forrige starten, så må garderes for stor favoritt til min mening. Nummer 7, Ramsjerven. Mye galopp, men er farlig hvis den klarer å ta feilfritt. Nummer 9, Vikar, har jo vært god etter pause, og det er en underspilt hest her. Nummer 12, Møllefax. Har også et fint løp på papiret, egentlig, bortsett fra sporet, da. Men det er et langløp, og sporet har ikke så mye å si, da. Så jeg må ha på noen hester mot favoritten. 6-9-12 er nevnt i tillegg, Stian. Har du kort lyst til å legge til noen som du vil ha på i løpet? Nei, jeg skal jevnt og betale for de fleste her, men jeg synes en Odin Winter 2 Lille Jerkel under 1%. Det synes jeg er veldig lite. Jeg er enig med Espen Mølle, faktisk, har et fint løp på papiret, og 7,5% på det må han jo kjøpe til. Så vi kan kanskje jakte på dyp i den andre avdelingen. Det blir i hvert fall rødt på favoritten. Når det gjelder den tredje avdelingen, så har Tjomsland 2 stallhester som blir mye betrodd, og en av disse er favoritt etter 2 strake seire, 2 Kjempen. Jeg trykker grønt her på nummer 2 Kjempen. Jeg synes den har vært bra. Den har ikke gått så mange løp, gått 2 løp. Den var god på Jarlsberg i sommer, og var bra sist gang på Sørlandet i november. Kommer ut til litt pause igjen nå,
De gikk 28,5 siste 800 meterne sist, 27,5 siste 400, gikk fortere og fortere, vann fra dødens. Jeg tror de andre skal få slite med å ta den. Tjomstad, Øystein, rangstyrer nummer 5 Grudeld, cirka likt I fagpressen. Jeg litt usikker på det. Jeg synes nummer 2 kjempen ser bedre ut. Det gode hester på tillegg her, men de skal slite med 20 på nummer 2 kjempen. Kjempen for Grønta Mayo, han har gått fine tider, står fint til, og jeg tror kjempen vinner. Jeg ser bedre bankeralternativer enn kjempen. To starter bak seg. Det ble omsatt for rundt 13 millioner kroner, og han blir en av dagens største favoritter. Så med den urutinen han har, så kan han ikke stå alene, slik jeg ser det. Bakke Søko med Tom Erik Solberg, Roligeld med Vidar Hop, som garantert tråkler seg mellom på startsiden. Det jo superspennende, synes jeg. Grudeld har vært mektig, så nei, jeg kan ikke kjøpe kjempen som noen banker. Du enig med Tjomsland når han setter sine to hester ganske likt? Jeg tror kjempen bedre enn Grudeld. Ok, men du vil uansett ha bort favoritten, og når det gjelder da den fjerde avdelingen, så det Teresa D. Det står en R I raden, og det betyr at hesten rapportert fra siste start, som dog ble en triumf. Ja, vognen spent for nærmest, fløy og slo bort I den, og det jo vondt selvsagt, og de trekker seg litt, og da traver de dårlig. Han drar ikke denne til Forus om det noe galt nå uansett, og her så det mange som må kjøre fra start, og det kommer til å bli tempo I dette løpet. En Vision rask, MT Helikone veldig rask, Grand Sandy kan du si, I det hele tatt så det veldig mange raske, og det blir tempo. Teresa D bomber forbi de til slutt og vinner. En god favoritt som jeg tror en banker. Ja, her ikke jeg enig. Jeg har vunnet fra Tet to ganger, Teresa D. Nå blir det et løp bakfra. Det kan nok bli tempo I dette løpet her. Men jeg må ha på flere hester her. Jeg synes at nummer 2 Queen Coral har et fint løp. Den ikke rørt helt tatt. Det ble tredje innvendig sist. Fikk ikke kjørt til slutt da. Nest sist så gikk hesten I dødens mot gode hester. Soho, Real Child, de har tjent mye mer. Hadde ikke fått starte I dette løpet her. Du har nummer... En Envision, som egentlig på 2000 meter, så skal må den ha rygg, mener jeg. Så spørsmålet ikke høyt om du gjør for noe. Så har du hester som nummer 4 Renoir, som på vei opp, nummer 7 Cranberry har vært bra. Så jeg må ha på noen hester her I tillegg til favoritt. Teresa, det får rødt av meg. Hun trava ikke som best sist. Kanskje riktig det som Stian sier, at jeg slo opp I vogna, da det ikke helt bra. Men som Espen sier, det første gangen bakfra. Møter vel, jeg synes det litt åpent løp, så jeg vil ha strødd på en god del med hester I V754. Da har vi på mange, sier I hvert fall Kai. Når det gjelder Paul Buer I den femte avdelingen, så sikter han inn tet og mål med 5 Fight on Aristo. Går det? Det kan gå, men en Speedmeister og 12 Fakir var ben to så gode hester I løpet, så det blir 3 hester på mitt spill. Jeg kan ikke stå alene på nummer 5 Fight on Aristo, som helt klart kan få teten. Det ikke sikkert den får det, det raske hester innenfor. Du har nummer 2 Revenant også, som gikk et bra løp sist. Fikk ikke kjørt for fullt. Nummer 3 Karen Beach ja, den var god mest sist, og jeg må ha på det nå. Det er et svagt felt. Beste hesten nok nummer 12 Fakira av benet, men da spiller du den alene, så kan du være over etter 20 meter. Jeg sjanser på grønt, jeg på Fight on Aristo og Paul Buer. Han har ventet på at det løpet, sier han, og håper på å få tet. Det ikke sikkert han klarer det, men jeg håper og tror at han får en fin posisjon. Enten tet eller en fin posisjon, så tror han kan vinne. Når det gjelder en speedmeister, så det Caroline Krogh Hansen som trener den, og henne kan vi møte I live lørdag V75 på lørdag. Tormod Hinne har vært på et reportasjebesøk hos henne. Elmer, hest nummer 3 I den sjette avdelingen, Silje Kristin Eilersen, har kjørt denne i de 5 siste løpene. Nå det Midtfjell. Den får rødt av meg. Elmer en fantastisk bra hest, ikke noe klager på det. Han kanongod, men han møter Ulsrud Thea, Tintveiten og de der. Han holder, hvis han helt på topp, så holder Elmer unna for de, men... Jeg synes han var litt svak sist I finalen på Bjerke, så jeg ville hatt med meg Ulsrud Thea Tintveiten. Enig med Kai, de må på sammen med
meget underspill til 9 Doktor Jaros, 2% på den, det gledelig å se. Ja, jeg snakket med Silje Grinsnerlersen etter det løpet sist, sleit litt med et venstre bakbein, romte at jeg fornøyd med hesten i treningen nå, og mener at det skal være i orden. Litt usikker allikevel om det det. Per-Olig Midtfjell kusker nå, han er 18 starter, 3 seire, 2 andre og 3 tredjeplasser. Silje Grinsnerlersen har jo 6 starter og 4 seire i en annen plass. Så jeg vet ikke hvorfor de forandrer her. Men Elmer er den beste hesten i feltet, og er den i orden så vinner den, for den er kanongod. Men jeg er usikker på om den er i orden. Nummer 9 Doktor Jaros er helt enig. Nummer 11 Tintveiten må også med. Den speeder utrolig fort. Har ikke noe å si om den som 20 meter bak. Den er rett opp i ryggen her på de hestene foran. Og nummer 6 Nordheimjerv synes jeg også viste litt forbedring til. Så jeg må ha på noen imot nummer 3 Elmer, som blir en utgangshest for meg. Da er vi fremme ved finalen, og hvordan vurderer dere løpet til 5 Kronos F Boko, som favoritt dog knepen til hvert fall når vi spiller inn dette, for 12 Red Team Rex har så mye spill på seg. Kronos F Boko, rødt eller grønt? Her Kronos F Boko, nummer 5, den kan helt klart vinne løpet, det kan, men skal ut mot litt tøffere konkurrenter her nå, og en hest som kjempeunderspilt er nummer 4 Picos Boy. For det, den, hvis den fungerer og sånn, så, den, så tror jeg den bare vinner i løpet, for den har jo, altså Queen's Front, da kan jeg ta tillegg på den. Så nummer 4 Picos Boy må med tidlig. Jeg synes at nummer 12 Red Team Rex har fått på seg mye penger på kort tid. Er klart en hest som kan være med der fremme. Nummer 10 Love Voice har vært god, og nummer 14 Apollo Hornline, den har også vært bra, men den har heller ikke hentet 20 meter på nummer 4 Picos Boy før da, så ja, nummer 4 Picos Boy, kjempeunderspilt. Kronos F Boko er god, men at aksjonen hans holder til mål når distansen 3 kilometer som nå, det har ikke jeg så veldig tro på. Banker nummer 2 for meg denne runden kommer her. Nummer 10 Low Voice har gjort en mengde gode løp, men de 2 siste synes jeg har vært eksepsjonelt gode. Funket bedre i travet enn noen gang, og måten han avsluttet på har vært utrolig bra. Så det tror jeg rett og slett en vinner. Ja, det en frisk igjen. For rødt av meg og Kronos F Boko, litt enig med Stian der, 3000 meter, kanskje ikke aksjonen holder sammen hele veien. Red Team Rex var veldig bra på Solvalla, satt langt bak og speeda utrolig fort til slutt. Den må selvfølgelig med, Love Voice må med, og Picos Boy, hvis den fungerer, så må den også med. Skal vi se på oversikten over hvordan dere har disponert dette her? Hvis vi kan få opp den, der har vi inn, og kjempen får grønt av Kai og Espen, rødt av Stian. En grønn på 10 Therese D i den fjerde avdelingen, det var jo Stian som sto for, og grønt fra Kai på 5 Fight on Aristo i den femte avdelingen. De andre får helrødt. Kai, hva bringer helgen? I helgen blir smågutta og meg, vi skal kose oss. Jeg skal ikke på travkjøring hele helgen, så jeg skal kose meg med gutta. Det herlig familiemann. Veldig. Det går litt utover privatlivet å drive med trav. Selvfølgelig gjør det, og de er med meg på travkjøring noen ganger, men de er ganske så lei det, så det er bra å være hjemme bare sammen med dem. Ja, det høres ut som en bra weekend. Jeg tipper det blir trav på dere andre. Spill og banger og jobb. Ja. Korslig. Samme for deg, Espen. Ja, da, jeg har barna i helgen, så det blir mye unge for meg i den delen av helgen, men det blir nok en liten titt på V75-en. Ja, en liten titt, ja. Herlig. Familiær fokus på herrene, men jeg lover deg, de er med på notene når V75 sveves i gang. Det håper jeg du er også. Spilles opp som vanlig 15-0. Jeg håper du fikk med deg litt info på veien her. Vi ønsker alle lykke til.